tilbake til sikringstjenesten jo, det jo noe som jeg føler viktig, da. At noe trygt, noe bra. Vi jo forsvarets ansikt utad på den sikkerhetsbiten der, da. Og det å vise tilstedeværelse rundt et militært område veldig, det avverger mange situasjoner når de ser at det godt vakthold. Så det vi som passer på byggene som på festningen her. Skjer det noe på de byggene, så det vi som blir sendt ut. Så vi har en viktig rolle her på festningen. Og vi har objekter som vi passer på. Sørger for at, at det ikke skjer noe som ikke skal skje der. Ja, det sitter jo en del høye herrer her nede. Forsvarssjefen bor her. Så vi har jo sikkerhet rundt der han bor. Forskjellen mellom oss og MP er MP driver jo med etterforskning, det gjør ikke vi. Vi går inn med en gang det skjer noe. Hvis vi får en alarm, så vi ikke klare over på forhånd hva vi faktisk går inn i, da. Det jo visse situasjoner der vi får en alarm, og så vet vi ikke om det står noen bak de forskjellige dørene som vi åpner. Det kan jo være litt... Vi kjenner jo litt på det der, men det går greit, det. Det en kjempefin arbeidsplass. Og jeg føler man vokser veldig mye som person ved å jobbe på en sånn plass et år. Og med de menneskene vi jobber sammen med.